Jeg er frivillig, fordi for det første hadde jeg litt tid til overs, og jeg har lyst til å gjøre noe for andre mennesker. Jeg har lyst til å møte de som sitter alene, og være med i besøkstjenesten for å kunne være gi et bidrag til dem som trenger å møte andre. Ja, vi har startet høsten med å ha sangtreff for alle som bor på Helsetunet. Og så har vi kaffetreff for alle som bor på omsorgsboligene, og de eldre som bor rundt. Det ser vi fram til å komme i gang med igjen. Og så har vi et 40-årsjubileum som skal feires i oktober.